Her er i hvert fall Her kommer vinteren av Joakim Nilsen. Er du av typen som aldri blir brun, og som aldri heller prøver noe særlig på å bli det? Blir du ansett som en kjedelig kujon fordi du stort sett ikke gidder å bade? Har du problemer med å unngås overdrevent positive folk? Du ikke alene, vi mange som har det sånn. Er du av typen som liker å sitte inne og pimpe når sola skinner? Er du av typen som svak for sport, men bare på skjermen og bare når vi vinner? Da har du problemer, ifølge Pia Nødt Hjerneforbundet. Men du ikke alene, vi mange som har det sånn. Folkens, jeg kommer med nyheter, jeg må få be om absolutt stillhet. Ventetida er over, det kommer til å falle snø i natt. Her kommer vinteren, her kommer den kalde fine tida. Her kommer vinteren, endelig fred å få. Du av typen som lar deg irritere av folk som alltid skal imponere? Har du et kjøleskap? Har du en TV? Ja, da har du alt som du trenger for å leve. Her kommer vinteren, her kommer den kalde fine tida. Her kommer vinteren, endelig fred å få. Tusen takk. Det morsomt at man får sånn scenangst av å dele nachspielhistorier. Synes jeg taxisjåføren var veldig liksom, han synes kanskje ikke vi var så morsomme da, som vi synes selv at vi var. Så sikkert fordi jeg hadde lyst til å tøffe meg eller et eller annet sånt, så tok jeg liksom fart, og så begynte jeg å synge til taxisjåføren. Har du problemer med å omgås overdrevent positive folk? Så viste det seg at det hadde han, taxisjåføren, store problemer med å omgås overdrevent positive folk. Så da på en måte gikk vi derfra da, kan du si. Men det var ikke så langt unna der vi skulle på nachspiel, heldigvis. Poenget er, dagen etter så ringer de meg fra NRK. Og da er det liksom, det ble jo litt sent og sånn, så jeg tok telefonen og var litt sånn, hallo. Og så sa de, hei, Rolava, det er noen som har avlyst på påskespesial på P3. Kan ikke du komme og være gjest i stedet og synge en afterski-klassiker? Som dere jo har hørt nå, at det er jo min sjanger. Presis, perfekt. Ikke helt, men så kjente jeg liksom fra bakerst i hodet en sånn, har du problemer? Liksom kom fra mitt indre, som et ekko fra dagen før. Så da, dette er helt sant altså, så reiste jeg, så sto jeg opp og så lagde jeg liksom, jeg raska sammen det, jeg følte jeg raska sammen den versjonen. Og så spilte jeg den på radio, og så ble den lista. Så, altså, jeg vet ikke helt hva moralen i den historien er. Pass deg med å dra på nachspiel, for da kan du bli Jokke for tolker, eller, jeg vet ikke helt det. Ja.